Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er jeg her med en ganske kort, liten innkjøpsvideo fra plannerlover.com. Jeg linker butikken under her. Som dere vet så har jeg jo kjøpt fra den butikken her før, og Linda er bare et så herlig menneske. Det er hun som driver butikken. Så med bestillingen vår den gangen her så sendte hun meg en sånn liten ekstra pose. Oppi der så lå alt det godsakene her. Vi fikk hver vår sånn binders. Så fikk vi hver vår binders med nisse på, og de nissene her var bare noe av det søteste jeg har sett noensinne. Det minner meg litt om noen sånne nisser som vi så på en sånn barnetv-ting når vi var mindre. Så de her var jo kjempesøte. Så fikk vi hver vår sånn sampler-ting med washi tape, og den rosa med hjertene her er jo bare utrolig fin. Oppi lå også den konvolutten her som ser ut som hun har lagd selv, bare noe som jeg blir kjempeimponert av. Og så lå da det kortet her som igjen jeg tror hun har lagd selv, og da har du også ågtegnet her, som dere kanskje har fått med dere, så er ågtegn noe som er litt spesielt for meg og Guro, så vi har fått med et sånt også. Og bare bak på kortet så står det da en beskjed til meg og Guro. Over til klistermerkene. Du får med en sånn testark der du kan teste penner for å sjekke om det går an å skrive på klistermerkene deres. Noe som jeg synes er helt genialt at de gjør. Så får du disse freebie thank you arka. Og denne gangen her så... Altså... Oi. Igjen, den spydet med pølse på, liksom, er jo bare så utrolig kult. Og popcornet, og hun her også, var jo bare så utrolig fin. Over til klistermerkene jeg bestilte, så bestilte jeg et ark med migreneklistermerkene hennes. Det her er noe som hun har designet nå i det siste, og... Jeg har kjøpt de her sånn at jeg kan markere i planleggeren min når jeg får migrene, sånn at jeg har litt oversikt og kan gå tilbake og følge med litt hvor ofte jeg har hatt migrene i sommer, for eksempel. Og du får jo mange på ett ark, så det er jo veldig kjekt. Noe annet hun har designet nå i det siste er sånne små little things klistermerker som det står work på. Du får dem i... 8 forskjellige farger, og det, for det første, de fargene her er jo bare så utrolig fine. Og de her har jeg begynt å bruke masse av nå som jeg jobber, og jobber ganske mye også. Så jeg har kjøpt da en av hver farge til meg, og en av hver farge til Guro. Det var bestillingen vår fra planetlover.com den gangen her. Igjen, den er linket i infoboksen under her. Så gå inn og sjekk hvis du trenger noen klistermerker. De har noen utrolig fine sett også. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver dag, og alt er ikke planer-relatert. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!